Velkommen til Miraklet er ditt. Mitt navn er Svein Magne Pedersen. Jeg er evangelist og har i over 40 år forkynt Jesus som frelser og helbreder. For Bibelen beskriver Gud som miraklets Gud. Hvis du er syk eller har åndelig behov, vil dette programmet passe godt for deg. På slutten av programmet vil jeg be for deg som er syk og trenger helbredelse. Jeg vil også be en bønn for deg som trenger å få nærkontakt med Gud. I dette programmet skal vi få besøk av en dame som er blitt helbredet. Vi blir glade for at du tar kontakt med oss. Adressen finner du på skjermen. Gjennom forlaget Legedom utgir vi våre bøker. Her er en bok min kone Solveig har skrevet, Tilgivelse. Nøkkelen til fred, frihet og fremgang. Det er en unik bok om et av livets viktigste emner, og det åpner øynene for hva tilgivelse virkelig er. Alle kan kjenne seg igjen, for tilgivelse handler om relasjoner. Mange har fått sitt liv forvandlet etter å ha lest denne boka. Du kan få boka tilsendt. Kontakt oss på denne adressen. Vi utgir også bladet Legedom. Her kan du lese hvordan Gud har forvandlet mange mennesker gjennom et mirakel. Du kan lese mer om arbeidet vårt, og veien til frelse blir også klart presentert. Kontakt oss hvis du vil motta bladet Legedom. Et av Bibelens mest sentrale emner er læren om tilgivelse. De aller fleste forstår hva det går ut på, for vi har alle brutt Guds bud. De aller fleste av oss har sagt og gjort dumme ting som vi angrer på. Og motsatt, de aller fleste av oss har også opplevd å bli såret av andre. Hva sier Bibelen om tilgivelse? Hva betyr det overfor Gud og overfor oss selv og vår neste? Jeg har funnet fem sannheter i Bibelen. For det første, tilgivelse er av nåde. Den mest vanlige misforståelsen når det gjelder tilgivelse er at man bare kan tilgi når motparten angrer og gjør opp for seg. Men tilgivelse i Guds forstand innebærer å gi nåde til andre slik som Gud har gitt oss nåde, altså noe vi ikke har fortjent. Vi kan tilgi selv om den menneskelig sett virker urimelig. Det var ingenting ved oss som skulle tilsi at Gud skulle tilgi oss. Han tilga oss bare på grunn av sin kjærlighet og nåde, gjennom Jesu forsoningsverk. For det andre, å tilgi er ikke det samme som å unnskylde. Hvis noen gjør noe mot oss av vanvare, uten å mene det, snakker man om å unnskylde dem. Men tilgivelse gir vi når noen har gjort oss vondt, og visste hva de gjorde, eller burde visste. Vi vet at vedkommende er skyldig, men tilgir dem slik Gud har tilgitt oss. Samtidig gjør vi hva vi kan for å skape fred. For det tredje, å tilgi er ikke det samme som å glemme. Når vi tilgir, er vi fullt klar over den urett som er oss begått. Dette viskes ikke ut av minnet, men når en snakker om å tilgi og glemme, mener vi at en ikke vil bruke saken mot motparten. Vi gir slipp på retten til å ta igjen. Vi legger det bak oss, slik Gud har kastet våre synder bak sin rygg, selv om en allvitende Gud ikke lider av hukommelsestap. Uretten som er blitt gjort, kan ha konsekvenser. Det kan hende at det ikke er mulig å holde kontakten med personen som har gjort oss vondt. Noen ganger kan det være nødvendig å bryte kontakten for å beskytte oss selv og våre nærmeste. Det kan også være at vedkommende ikke vil forsones, men mener at han har rett. Det beste
er når forsoning og gjenoppbyggelse av brutte vennskap skjer. Men når det ikke er mulig, må vi likevel ha et tilgivende sinn. Når vi har tilgitt, kan til og med Gud velsigne motparten, selv om det i starten føles unaturlig. For det fjerde, tilgivelse setter oss fri. Når vi tilgir, nekter vi å la minnet om det som har skjedd, forgifte og kontrollere våre liv. Vi lar være å være opptatt av hvorvidt og når Gud vil straffe den skyldige, men overlate saken til Gud og dens utfall til ham. Smerten kan fortsatt være der, men blir gradvis borte ettersom vi lar Gud lege våre sår gjennom tilgivelsens kraft. Dette skjer ikke på et blunk, men en prosess som starter ved et valg. Oxford-professoren C.S. Lewis skrev rett før han døde: «Jeg tror jeg endelig har tilgitt den grusomme læreren som formørket min ungdom. Jeg har gjort det mange ganger før, men denne gangen tror jeg at jeg virkelig har gjort det.» Smerten kan komme tilbake, og da må vi tilgi på nytt. Hadde Lewis levd lenger, måtte han kanskje ha tilgitt læreren enda en gang. For det femte, vi må fokusere på at vi selv er blitt tilgitt. Når vi selv opplever tilgivelse og er klar over vår egen tilkortkommenhet overfor Gud, blir det naturlig å tilgi andre. Mennesker som er selvrettferdige har lett for å anklage og bære nag til andre. Jesus lærte oss å be: «Forlat oss vår skyld, som og vi forlater våre skyldnere.» Hvis vi nekter å tilgi, kan vi selv ikke forvente tilgivelse fra Gud, og da kan vi bli bitre og komme inn i et åndelig mørke hvor himmelen er stengt. Det kan hindre bønnesvar. Det er viktig å jevnlig foreta en lovsrydning. Vi kan spørre Gud: «Er det noen som jeg ikke har tilgitt?» Lytt til Guds stemme. Jeg hørte om en mann som var født med en hjerneskade. En dag leste han min kone Solveigs bok om tilgivelse. Gud talte til ham og minnet han om en person som hadde såret ham. En følelse av gammel bitterhet steg opp i hans indre. Mannen satte til side bitterheten og valgte å tilgi mannen. Noen uker senere var han til en ny sjekk på sykehuset for hjerneskaden. Da kunne legen ikke lenger finne noe på MR-røntgen. På grunn av gammel synd som ikke var tilgitt, holdt Gud helbredelsen tilbake. Straks mannen valgte å tilgi, begynte Guds helbredende kraft å virke. Dette er en av årsakene til at de vi ber for ikke blir helbredet. Mange har dyttet indre sår og bitterhet ned i sjelens dyp. Der ligger de og råtner, og er til hinder for åndelig vekst og helbredelse på mange områder i livet. Tilgivelse er et valg og ikke en følelse. Velg i dag å tilgi de som har såret deg, slik Jesus gjorde overfor de som korsfestet ham. Far, forlat dem, for de vet ikke hva de gjør. Gjør du det, er du vinneren, og himmelens sluser står åpen for deg. På slutten av dette programmet vil jeg be for deg som er syk. Hvor mange ganger ønsker Gud å helbrede oss? Vår gjest i dag heter Torunn Iversen. Hun bor i Brevik og har nesten ikke tall på hvor mange ganger Gud har helbredet henne. En kvinnelig øyenspesialist i Grenland ble forskrekket da hun nylig undersøkte Torunn. Torunn, du har opplevd mange mirakuløse inngrep. Vi møttes for første gang i 2009. Hvor mange ganger har Gud rørt ved deg? Har du noe tall på det?
Det er nesten så jeg har kommet ut av tellinga, men i alle fall over 20. Det er jeg sikker på. Forskjellige slag. Ja, forskjellige slag. Ja. Kan du nevne noen til oss her til å begynne med? Det første som skjedde så jeg kom i kontakt med dere, det var fibromyalgi. Og det hadde jeg hatt sikkert i en 10-15 år, og hatt veldig mye smerter i, ja, mest i denne delen av kroppen. Men så var det den telefonen som jeg tok, en andaktstelefon. Når til var det? 25. september i 2009. Så det er lenge siden nå. Og jeg visste ikke hvem jeg ringte til, bare fikk et telefonnummer, en andaktstelefon. Så ringte jeg det, og så var det du som holdt andakten. Ja, om helbredelse og ba for syke på andakten. Ja. Innspillet andakt. Ja, og mens den andakten holdt på, ja, så skjedde det noe med meg. At jeg fikk en voldsom, det var noe voldsomt rart som skjedde inni meg her. Og det var akkurat som smertene rant ned av meg ut i magepartiet. Ja. Og siden har ikke jeg hatt fibromyalgi. Det er et godt budskap til de mange kvinner rundt om i Norge. Det er jo helst kvinner som får det. At du kan bli helbredet av fibromyalgi gjennom Guds kraft. Ja, det kan jeg vitne om at det har jeg blitt. Torunn, har du et vitnesbyrd til? Ja. Ja, du fikk flere. Ja, jeg har slitt veldig mye med hodepine. Og jeg trodde det hadde noe med noe kroppen, eller jeg visste ikke hva det var. Men det viste seg at det var trigeminusnevralgi. Wow. Og jeg visste ikke om det var migrene eller andre ting, men det var så rart, for det var fryktelige smerter i den delen av hodet. Og jeg ble jo helt lamma, men jeg hylte noen ganger, så ille var det. Så var det en sen kveld som mannen min ikke orket å høre på meg lenger, så han ringte til deg. Klokka var over 10 om kvelden, og du kom inn. Og du ba, og du sa, om 15 minutter er dette borte. Og 10:55 så slapp det taket, og det har ikke kommet igjen siden. Og det er nå 5 år siden. Fantastisk. Ja, det er jo en av de verste smertene et menneske kan ha, sier legene. Ja, de sier det. For det er visst ikke farlig, men det er farlig på en måte at du kan ikke orke å leve lenger. Rett og slett. Det har vi hørt. Sier legene. Ja. Har du et til? Ja, jeg har jo det, for jeg er jo født med noe som en genfeil, eller hva en skal si, som gjør at jeg får så høyt kolesterol. Så jeg har jo vært inne på Rikshospitalet mange ganger, for jeg hadde fast rute til lipidklinikken der. Og så sa de at jeg hadde fått tette årer opp til hodet, på begge sider av halsen. Her? Ja. Og de vurderte da operasjon. Men jeg måtte først til Skien, som var mitt nærsykehus, og få tatt dopplerundersøkelse, altså ultralydundersøkelse av disse årene. Ja da, timen hadde jeg. Jeg kom dit, og de holdt på en hel time med meg, med disse undersøkelsene, og sa at jeg hadde helt åpne årer, ikke grums engang. Og jeg var den gangen 73 år, og da var det jo vanlig at eldre folk hadde det, hadde grums i alle fall. Og jeg hadde helt rene årer. Og så gikk turen tilbake til lipidklinikken på Rikshospitalet da. Nei, her er det ikke nødvendig med noen operasjon. Du har helt rene årer. Og årsaken til at det ble ren, hva var det? Det var at du hadde bedt for det. Ja, for du kom jo hit på bønnerommet her på senteret i Vennesla. Ja da. Og så dro du tilbake, og så dro du til Skien på sykehuset der. Ja. Og alt var i orden. Ja. Både der og i Rikshospitalet. Det stemmer. Så sånn kan jo ikke gå bort bare på grunn av at du innbiller deg noe. Nei. Det går ikke. Nei. Har vi en til her? Jeg ødela menisken i venstre kne. Ved et uheld, og jeg var jo på sykehuset for å få sjekket det der, og de sjekket det veldig nøye og sa at menisken var sprengt i småbeter, og de kunne ikke operere.
Så det der måtte jeg leve med, og det var lekkasje av leddvæske, så jeg gikk jo med en stor kul ut midt frem på kneet. Og det jeg da kunne gjøre, det var å komme hit og bli bedt for, per telefon, og så ved oppmøte her. Og så begynte det å skje noe veldig rart med kneet, for det var akkurat som en symaskin sydde derfra og tvers over der, mange ganger. Sånn også, rar følelse. Rar følelse, liksom ja. Sånn bortover der. Og den leddvæska, den var jo der. Jeg måtte tappe flere ganger, men legen sa at det er bare der. Plutselig, en dag vi satt hjemme, og jeg hadde sett på Mirakel er ditt. Og TV-programmet Mirakel er ditt? Ja. Og så kjente jeg noe rart på kneet, og jeg måtte jo dra ned buksa og se hva som skjedde. Og Arild ved siden av meg og jeg, vi så det at den store kulen med noe væske, den bare sakk sammen, og alt væska rant nedover meg, og vekk var det. Zoom, og så var det borte. Ja, vart borte i 2010. Og så legen til det, helt kort. Han skrev inn i journalen, og jeg spurte, hva er det du skriver? Jeg skriver at du har blitt helbredet etter bønn av Svein Magne Pedersen. Det var jo fint. Det var jo fint, så han skjønte at det var noe mer enn vanlig legedom. Helt til slutt, du har opplevd noe helt fersk som skjedde for en par uker siden. Ja, det var rare ting. For hele høsten nå så har jeg gått med... Det har vært noe med det høyre øyet som ikke har fungert ordentlig. Bokstavene begynte å flyte. Så jeg var hos optiker, og de fant ut at det var... De kalte det slags boble med noe væskelignende saker som lå bakerst på øyet. Og jeg måtte komme igjen og igjen. Og de sa at dette her, den må bare bort. Men i mellomtida så hadde jo jeg bedt deg be for denne bobla som lå helt bakerst på øyet. Du ba, og så kom jeg igjen. Ja, nei, den er borte den, sa de. Men det er noe annet her. Og det er noe, nei, det ville ikke de ta seg av, for det måtte jeg til øyelege for å få undersøkt skikkelig. Så der var jeg jo midt i desember, og hun sa at dette, hun kalte det noe rart. Jeg har navnet her, Korne Guttata. Ja, jeg kan ikke oversette det, men det var en slags groms på øyet, og det lå mellom pupillen og hornhinna. Hvor mye prosent syn hadde du på det høyre øyet? Da sa jeg at jeg hadde 65, og økte det, så måtte jeg til Ullevål og bli operert. Det var litt skummelt. Men hva skjedde? Bare si det kort her. Jeg var hos optiker igjen for å få sjekka, og en uke før jeg skulle til øyelegen nå nettopp. Og da jeg kom til øyelegen, så... Vi snakket om en par uker siden. Ja, det var det midt i februar. Og da sa han at... Hva har skjedd? Sa han. Hun var helt sånn... Hva har skjedd? Og ja, jeg visste jo ikke hva hun mente. Men jeg hadde jo fått nesten 100% syn. Før hadde du 65 på det prosent, og nå var det omtrent 100. Nesten 100, sa jeg. Ja. Og det her gromsgreiene, eller det som er på øyet, det er borte. Wow, borte. Ja, så hun skjønte ikke. Så du trenger i alle fall ikke noen operasjon på Ullevål, sa. Takk, Torunn, for at du delte disse fantastiske vitnesbyrdene med oss. I disse programmene hører du vitnesbyrd om mange forskjellige helbredelser. Det viser at Gud er en allsidig Gud som vil helbrede alle sykdommer og plager. Bli med oss videre, så skal jeg be om helbredelse for din sykdom. Mange av dere som ser dette programmet er syk og ønsker at jeg skal be for dere. Jesus vil at vi selv
skal ta initiativet til vår egen helbredelse. Han ønsker at vi skal komme til ham med våre sykdommer. Han er interessert i å helbrede alle slags sykdommer og lidelser. Jesus sa, kom til meg. Han sa også, meg er gitt all makt i himmel og på jord. Bare Jesus har kapasitet til å si til en hel verden med millioner av syke mennesker, kom til meg. Som allmektig har han en ubegrenset kapasitet. Mange spør, hva skal jeg gjøre for å bli helbredet? Svaret er, velg å tro på Guds løfter om helbredelse. Ha et åpent sinn og forvent at Gud skal helbrede deg. Ta imot helbredelse ved at du nå ber sammen med meg. Hvis du er i stand til det, kan du i tillegg utløse din tro ved at du nå legger din hand mot min hand på skjermen. Nå skal jeg be for deg. Vær åpen for et under. Takk, Jesus, for at du gjennom ditt ord gir oss tilbud om helbredelse. Takk, Jesus, for at du på korset betalte for alle våre synder og sykdommer. Nå bryter jeg sykdommens makt i Jesu navn og befaler den å forlate den sykes legeme. Alle former for kreft, hørselsproblemer, lammelser, ryggplager, prolaps, slitasje, isjas, angst og depresjoner, schizofreni og andre psykiske plager, grønnstær, gråstær og alle øyesykdommer, søvnproblemer, krystallsyken, ME, astma, plattfot, alle hjerteproblemer, kols, sukkersyke, fibromyalgi, leddgikt, Bechdrevs sykdom, multipel sklerose, Scheuermanns sykdom, demens, Alzheimer, Parkinson, cerebral parese, ulcerøs kolitt, Crohns sykdom og andre lidelser. Takk, Jesus, for at du vil helbrede alle syke i dag, enten det skjer straks eller det kommer etter hvert. Amen. Etter over 40 år i denne tjenesten er min erfaring denne. En helbredelse kan komme fort, eller den kan komme over tid. Og noen gang må vi be flere ganger for at noe skal skje. Gi aldri opp. Ta kontakt med oss hvis du blir frisk, eller hvis du ønsker mer forbønn. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Til slutt vil jeg be for deg som trenger åndelig helbredelse. Det er fire ting du trenger å vite for å kunne ta imot Jesus i ditt liv. For det første, vit at Gud er glad i deg. Bibelen sier, men Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi enda var syndere. Dette til tross, vårt rulleblad er ikke godt nok for Gud. For det andre, vit at din fortid er et hinder. Vi har alle mange ganger brutt Guds bud om sannhet, kjærlighet og renhet. Bibelen sier han lar ikke den skyldige slippe straff. For det tredje, vit at det finnes en redning. Guds eneste sønn, Jesus Kristus, var villig til å rydde opp i rotet. Mens Jesus hang på korset, brukte Gud Jesus som skyteskive for sin vrede over vår synd. Straffen over alle våre synder rammet ham som var totalt syndfri. Bibelen sier, straffen lå på ham for at vi skulle få fred. For det fjerde, vit at du må ta imot Jesus personlig. Jesus sier, «Se, jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham.» Nå skal jeg hjelpe deg til å invitere Jesus inn i ditt liv. Be etter meg, høyt eller stille. Jesus, jeg har syndet mot deg og trenger å bli frelst. Jeg tror at du på korset betalte for mine synder.
Du stod opp fra de døde og lever i dag. Nå vil jeg vende meg bort fra min synd og be deg om å bli sjefen i livet mitt. Kom inn i mitt hjerte i dag og tilgi meg alle mine synder. Jeg vil leve resten av livet for deg. Takk for at du har frelst meg i dag. Amen. Gratulerer! Hvis du ba denne frelsesbønnen, vil vi gjerne sende deg et frelseshefte. Vi har det på norsk og flere andre språk. Ta kontakt med oss nå. Kontaktinformasjon finner du på skjermen. Da gjenstår det bare å takke for i dag. Vi ses i et annet program. Gud velsigne deg.